Takk skal du ha, og takk skal dere ha, fordi dere setter en så viktig, et så viktig tema, et så viktig debatt på dagsorden. Så må jeg vel leve med da, at når jeg besøker FRP's landsmøte, at tema for det punktet jeg skal snakke under valgfrihet eller politikerstyring. Som om det det konkurranseutsetting, anbud og privatisering handler om. Det jo ikke det. Så skal jeg ikke bruke så mye tid på å snakke rundt grøten om det her. Jeg tenkte at jeg skulle gå rett til kjernen. For det første, når store internasjonale konserner står klare for å rykke inn i pleie- og omsorgssektoren, eller renovasjonssektoren, eller andre kommunale ansvarsområder, det fordi de ser muligheten til å tjene penger. Store penger. En artikkelserie i Svenska Dagbladet, en avis som ikke står særlig til Venstre for partiavisa Fremskritt, dokumenterer i detalj hvordan disse konsernene flytter penger fra svenske kommuner til skattefrie bankkontor i Schweiz. Et vanlig triks at datterselskaper i Sverige låner enorme beløp fra konsernet i Schweiz og betaler forbrukslånsrente på beløpet. Dermed så ser det ut som selskapet i Sverige går i null eller i minus, mens det flyttes skattepenger ut av landet. Noe jeg i og for seg registrerte Siv var innom i går. Flere av disse bedriftene som står klare til å sko seg på velferdssektoren i kommunene, medlemmer hos Petter Furulund og NHO Service. Per i dag så det ikke så mange som har fått sjansen, og etter Adecco-skandalen i vinter så det blitt enda færre privatiserte sykehjem. Og med god grunn. Men de vil prøve seg igjen, for de vet på sikt at det kan være mye penger å tjene. Til nå så har de klart å tjene penger på dårlige pensjonsordninger og regelbrudd. Og får de drive 20 eller 40 eller 50 sykehjem, så kan pengene renne inn. Og dette jo grunnen til at Petter Furulund og NHO Service har løpt rundt til deres kommunepolitikere hele høsten og dyttet på dem tall som sier at akkurat deres kommune kan spare så og så mange millioner på konkurranseutsetting. Tallene holder ikke mål. Det høyst uklart om kommunene langsiktig sparer noe på dette. Og om de sparer, så det åpenbart at de ansattes vilkår kjappeste veien til fortjeneste. Så da må jeg si, når jeg befinner meg i løvens hule, om du vil, de kommunepolitikerne fra FRP og Høyre som har figurert i lokalavisene med NHO sine tall det siste halvåret, har også vært nyttige idioter for selskapene. Mitt andre poeng dette. De tallene som NHO Service og Petter Furulund har dyttet på dere, holder ikke mål. Først har de tenkt på et tall for hvor mye en sykehjemsplass eller en annen offentlig tjeneste kan koste hvis man konkurranseutsetter, og dette tallet har de kalt beste praksis. Når det gjelder sykehjem så baserer de beste praksis blant annet på Amrulunden sykehjem, og de andre sykehjemmene som var en del av Adecco-skandalen. Men Petter, Amrulunden, Greverud og de andre, det vel ikke akkurat beste praksis? Jeg vil kalle det verste praksis. NHOs tall ubrukelige. Antallet sykehjem de baserer seg på altså så lavt at det ikke kan fungere som noe sammenligningsgrunnlag. Og du kan ikke sammenligne kostnader ved et lite sykehjem i utkants-Norge med et stort sykehjem i Oslo. For det det neste NHO Service har gjort. De har hentet ut tall fra Statistisk sentralbyrås KOSTRA-tall for hvor mye kommunene bruker på pleie og omsorg, renovasjon og så videre. Og så har de sammenlignet dette med det de kaller beste praksis. Og det blir ikke mindre tøysete når de slår det hele sammen. Og komme fram til at kommunene kan spare titals eller hundretals millioner på konkurranseutsetting. Det stemmer ikke. Og de av dere her i salen som svelger NHO Service sine tall,
med søkke og snøre og presenterer det for velgerne, risikerer å presentere usannheter. Og skulle dere få makt I kommunene deres og baserer budsjetter og planer på disse tallene, så risikerer dere å få hele greia I fleisen når budsjettene ikke går opp. Petter Furulund sin jobb på vegne av NHO Service medlemmer å få det dere til å bruke tallene og bruke de ukritisk. Men deres jobb på vegne av velgerne må jo være å stille spørsmål ved om tallene kan være riktige. Så, hvordan kan jeg da stå her og påstå at det ikke penger å spare på konkurranseutsetting, samtidig som jeg sier at de store selskapene ser fortjenestemuligheter? Jo, det mitt tredje poeng. Det finnes I hovedsak ett sted man kan spare penger innenfor sykehjemsdrift og andre kommunale oppgaver. Man tar pengene fra de som jobber der, fra lønningene og fra pensjonene deres. Og hvorfor det sånn? Jo, det skyldes at nesten alle pengene det koster, for eksempel til å drive et sykehjem, går til lønninger. Så det materiell, rene laken, putevar, håndsåpe, sterile kompresser til sårvask, ting man ikke kan kutte ned på uten at det går ut over de eldre. Og så det mat. Og den vil vi heller ikke skal bli dårligere. Og de få prosentene som gjenstår til administrasjon, ja, der kan det hende man sparer noen få kroner. Men langt ifra så mye som Petter Furulunds selskaper ser for seg. Da det altså lønningene det må tas fra. Og da kan man gjøre to ting. Man kan ha færre ansatte som springer fortere, som klapper de gamle tre ganger på kinnet I stedet for fem, som løper fra neste rom etter høflighetsfrasene heller enn å snakke ordentlig med beboerne, som kutter litt I tida når de doserer medisinen. Og jeg vet selvsagt at personalet på kommunale sykehjem allerede løper fort I dag. At ikke alt bra når kommunen står som eier, det forteller våre medlemmer hele tiden. Og vi jobber hardt for at ting skal bli bedre. Men dersom kommunene skal spare penger, og Aleris Helse, eller Norlandia, eller de andre skal tjene penger, ja, så går dette feil vei, ikke riktig vei. Det andre man kan gjøre, å betale de ansatte dårligere. Og NHO Service later som om det ikke skjer. De sier at for noen grupper så kan lønna være litt lavere I konkurranseutsatte sykehjem, mens den litt høyere for andre grupper. Sånn sett så kan man ikke si noe entydig om dette. Men vi har god dokumentasjon for at lønna ligger lavere I privat drevne sykehjem enn I kommunale. Det NHO Service sier om dette feil. Men lønn altså en ting. Pensjon like viktig. Og det en massiv forskjell på hva de ansatte på et privat og offentlig drevet sykehjem får I pensjonssparing. For hver hundrelapp dere norske kommuneansatte tjener, så betaler kommunen I snitt rundt 20 kroner I pensjonssparing. Det gir de ansatte en trygg alderdom, selv om lønna ikke all verdens, og det gir dem en god sikring dersom de blir syke eller uføre. Og det det mange som blir innenfor helse- og omsorgssektoren. Men hvis vi sammenligner denne pensjonsordningen med den som gjelder for sykehjem der NHO Service tariffpartner, så ser vi at I de private sykehjemmene så det ikke 20 kroner per hundrelapp, men 4. Det altså 16 kroner I forskjell. 16 kroner som går rett I lomma på de private selskapene. 16 kroner som ikke går til pensjonssparing for pleierne. Sånn at de som løfter og trøster og bærer og medisinerer, hvis de blir uføre, risikerer å måtte gå på sosialkontoret for å få endene til å møtes. Fordi de løfta og bar de eldre for mye, fordi de ga for god omsorg. Så la meg si dette når jeg nærmer meg slutten. Det finnes altså ingen snarveier.
til billigere pleie- og omsorgstjenester. Pengene må tas fra et eller annet sted. NHO Service tar dem fra de ansatte. Og det vil selvfølgelig ikke vi finne oss I. Overskriften her var valgfrihet eller politikerstyring. Jeg har ikke snakket så mye om det. Men det skyldes at jeg mener at vi må ha dette I bunn. Hvis vi skal snakke om valgfrihet, så må vi være ærlige om at privatisering og konkurranseutsetting har en pris. Og hvis vi skal snakke om konkurranse, så må vi bruke sammenlignbare størrelser. Så hvis vi tar NHO Service sine tall på nytt, kjører dem gjennom regnekverna med de forbehold som hører med, og så nuller vi ut differansen I lønns- og arbeidsvilkår, ja, da koster det mer å konkurranseutsette enn å la kommunene drive tjenestene. Og da blir jo spørsmålet dere, hvem skal betale for denne valgfriheten? Det skattebetalerne? Eller hver og en av oss, hvis vi har penger til det? Det et av de spørsmålene som dere bør stille dere fram mot kommunevalgkampen I år. Takk for oppmerksomheten så langt. Jeg håper på en god debatt.